Det er tirsdag 22. oktober. Nå er klokka over 5. Først må jeg få beklage at det ble litt misforståelser i går, fordi det var noen som oppfattet at jeg sa at det var Elinor og han Fredrik som hadde villet innføre en ny jødeparagraf. Det var det ikke. Det hørte jeg at jeg heller ikke sa, men altså, det var ikke tydelig nok. Så det var altså Norgesdemokratene som har en paragraf om forbud mot omskjæring. Og jeg skrev til Geir og fortalte at det kommer i et intervju med dem, antagelig som blir sendt på søndag, og at han har sjansen til å imøtegå det, enten i studio eller skriftlig, og det takket han ja til, og han beklaget veldig at det kan tolkes på den måten. Og jeg sa til ham, men kjære Geir, hvis noe er flere hundre år gammelt, så kan man ikke legge inn sin egen tolkning av hva det betyr. Og det forsto han veldig godt, så det er mulig, og han var for at dette skulle tas ut, så det er mulig at det får en lykkelig slutt. Og så skal vi, ja, så sa jeg til henne at jeg setter pris på at vi har en åpen tone, og kan snakke fritt til hverandre, for det må man, hvis man vil stå i kampen i dag, så må man snakke fritt og ærlig. Ellers så går det ikke. Man må ikke ha noe skjulte agendaer. Og det er jo det venstresiden har. De har alltid doble agendaer. Så dette har jeg lært mye av i USA, at det er en konservativ side som er rakrygget og står oppreist i stormen. Jeg hørte, det er jo sånn at du får ikke den åndelige dimensjonen av Fox News. Stort sett ikke. Det gjør du, da må du gå til folk som Dinesh D'Souza, som jeg hørte på i dag, hadde en briljant analyse av Trumps McDonald's-stunt. Trump er en mester når du hører en som virkelig forstår og kan analysere hans sans for å skaffe seg oppmerksomhet og kommunisere et budskap. Og det at han Exet i høyre begynner å snakke om amerikanske tilstander, er jo egentlig en god ting. Altså, det viser at Trump har satt i gang noen bølger som når helt til innlandet i Norge. Selv om de sikkert ikke vil vedkjenne seg det, sånn som klimaet er her, men han vek jo ikke, han Christian Frisvold. Han vek jo ikke, og han krøp jo ikke til korset. Han gjorde ikke det. Han var frimodig. Sånn som man skal være hvis man har sagt noe, så skal man stå ved det. Han bare presiserte at det var selvfølgelig bare lovlige midler. Og da så vi en kløft som åpnet seg, som er EU-kampen om igjen. Den er bare mye hardere og dypere nå enn den var i 72-94, fordi vi er lurt inn bakveien, rett og slett. Men det er jo aldri for sent å reise seg, og det er det vi gjør nå. Og jeg tenker at dette kommer til å
det går jo riktig veien, fordi den ryggen til Trump, den er så stor. Og MAGA-bevegelsen og USA er så viktig. At hvis dette går bra 15. november, så kommer det til å feie med seg venstresiden over i hele Vesten. Til og med Eivind Tredal skriver nå på Twitter at det er sannsynligvis Trump som vinner. Det er ganske oppsiktsvekkende fordi, ikke fordi Tredal betyr så mye, men fordi når det når helt til en MDG-er i Norge, så betyr det at det er synlig for alle og enhver med to øyne i hodet. Og da blir det ikke like lett å jukse. Det er det. De som, vi vet jo mye om hvordan de juksa i 2020. Og det var jo fordi 60% av stemmene var per post. Og fordi det var ubevoktede poststemmer. Det spiller ikke så stor rolle hva de gjør i California. Men, det vil si det gjør det i forhold til valg til senatet og representantenes hus, men ikke så mye til presidentposten. For det avgjøres ikke der. Men i vippestatene har det mye å si, og der er det bedre kontroll. Der følger man bedre med. Der kan Elon Musk sitte med sitt apparat og se når det oppstår uregelmessigheter. Men demokratene protesterer på alt som de gjør selv, nemlig å ha et koblet advokater som står klare til å reise sak hvis det er uregelmessigheter. Demokratene, ofte ved Justisdepartementet, de gjør det motsatte. De reiser sak mot de som vil ha et kontrollert valg. Dette forteller jo ikke Christina Pletten, fordi hun er en som gaslighter, en som tåkelegger det politiske landskap. Så det er umulig å forstå hva som foregår. Men det gjør Justisdepartementet og Merrick Garland. Han har gått til sak mot guvernøren av Virginia, fordi han vil ha et kontrollert valg. I California er det jo ikke kontroll av ID i det helt tatt. Og det sier da veldig mye om det klima som ikke bare finnes i USA, men over hele Vesten. De er helt på tuppa og ser Trump overalt, sånn som det ble trukket frem i går. Det har virkelig blitt en... De lider av vrangforestillinger og ser Trump overalt. Raymond Johansen. Men ikke... Så er det da folk som er litt mer jordnære, sånn som Per Olaf Lundteigen. Han så jo med en gang hva dette handlet om. Skal lokal selvbestemmelse bety noe? Skal folk ha innflytelse på sin egen hverdag? Fordi hvis det ikke er liv laget i sjåk og lom, da er det mange steder i Norge som går nedenom. Og det var en i kommentarfeltet som pekte på noe veldig viktig, for han sa, men hva med befolkningstallene? For hvis du har en demografi på 1,4, så blir det ikke bare på sjåk og på Dokka som det blir stengte skoler. Da blir det over det ganske land. Dette vet jo alle, men det er ikke et tema. Det går ikke an å snakke om det, at kvinner ikke vil ha barn. Jeg hørte jo i dag morges på radio at kvinner er jo født med et visst antall egg. Det er ikke sånn at det produseres. De er født med et visst antall, og det varierer. Men hvis de venter for lenge, så vil det være færre tilbake. Og da snakker vi om, altså bare de kommer over 30, så begynner liksom
sjansen for å bli gravid og gå ned, og er nærmere deg før, så begynner det å knipe. Og du kan kanskje bli hjulpet til å få ett barn, men det er enda vanskeligere med det andre, sånn sa denne legen. Men det er jo ikke noe kvinnelige politikere oppmuntrer til å få barn tidlig. I stedet så er de opptatt av å heve abortgrensen til 18 uker. Og dette er jo et sykt samfunn som ikke vil ha barn. Det er barna som er fremtiden, og vi må hjelpe den. Men det er ikke noe bevissthet rundt det, fordi vi har en elite som er dødsmerket. Den trekkes mot undergangen på mange måter. Ikke sånn at de flyr rundt og roper og kler seg i sekk og aske, men de foretar valg som peker mot undergangen. Og det gjør jo folk redde, og kvinner vil ikke ha barn hvis det ikke er noen fremtid. Sånn er det jo i krig. Så, jo, demografi er tabu. Lav fertilitet på norske kvinner er tabu. Og det som er enda mer tabu, det er høy fertilitet hos utlendinger. Jeg leste jo en reportasje i A-magasinet i dag med en stand-up-komiker fra Kurdistan. Interessant, artig fyr. Jeg skulle gjerne gått og hørt på showet hans på Kosmopolit. Men det er jo ting, opplysninger underveis som får meg til å stusse. Ikke når det gjelder han spesielt, men hvis du tenker over hva som er konsekvensene av importen av kulturer hvor det ikke er begrensninger på kvinnens reproduksjon, som de sier. Fordi muslimer skal jo ha mange barn. Og han hadde vel en søskenflokk på 8. Og når han skulle ha premiere, så var det da søsken og fetter og kusiner. Alt i alt så kunne han ha invitert, for det var noen som kom over fra London da. Alt i alt så kunne han ha invitert, jeg tror det var 544. Og da begynner jo nordmenn å bli litt sånn flakkende i blikket, selv om de ikke tør å si det. For hvor mange familier med den størrelsen skal du ha før det tipper demografien i et land? Det skal ikke så mange generasjoner til. Og dette vet jo alle statistikere, men de får ikke eller tør ikke si det. Men den diskusjonen må vi ta, og det må vi fortelle han hyggelig. Enten det er Abid Raja eller denne kurderen, at dette er vårt land, og vi kan ikke tillate at i løpet av noen generasjoner at befolkningen blir skiftet ut. Det kan vi ikke tillate. Så det har ikke noe med om vi liker deg eller ikke. Det har å gjøre med at vi vil beholde landet vårt. Og kurderne, som jo er, jeg tror de er oppi en 20 millioner. Men de har jo ikke da et eget land, de er spredd på mange. De skulle vært et eget land, for det er mange flinke folk. Hvis de blir fortalt dette her, så vil de jo forstå det. Men Norge er blitt et sånt ingenmannsland. Det er det rette ordet. Og det er jo det Erna og Fredrik Reinfeldt har sagt med rene ord. Det er ingen som eier Norge. Ta en enkjet på gata om det. Spør folk hva de mener. Og lov dem anonymitet, så får du se. At det er alles land. Jeg har sett at jeg leste en ny kronikk av Abid Raja i Aftenposten, og jeg må jo si at han har gjort store fremskritt. Han tør å se ting
som selvfølgelig er overmodne, men som det ingen med muslimsk bakgrunn har sagt offentlig. Ingen som er en offentlig person, sitter på Stortinget. Og det er nok ikke alle i Venstre heller som er like happy med det han sier. Og de konservative muslimene har avskrevet ham. Men det er en likt enkel modell av frihet som Raja bruker. Som er liksom, ja, han avslutter jo med hvis alle er, ingen er fri før alle er fri. Dette er jo en sånn tullete pride-slagord. Som er helt, helt bolsjevikisk. Bare vrøvel. Men han har jo skjønt noe om selvfølgelig islam og frihet og den kollisjonen. Så det hadde vært veldig moro å invitere han til en samtale. Hvis han stoler på at vi ikke liksom går til noe angrep. Men det må vi jo forsikre oss om ved å analysere og ta opp hans problemstillinger på forhånd. Fordi det er jo ingen norske politikere som gjør dette her. Og det er det utrolige. Det er ingen på Stortinget. Altså Sylvi maser litt om kriminalitet og sånn, men det er jo ikke. Det er ikke noe store. Det er et veldig overfladisk, er ordet. Overfladisk debatt. Mens hvis du hører på USA, de neste susa intervjuet jo han Josh Hammer fra Newsweek, som har skrevet en bok da om at Israels krig er Vestens krig. Israel ber ikke om så mye annet enn litt våpenhjelp fra USA. Og ellers så vil de kjempe og dø i sin egen krig. Og det er altså en krig mot islamismen. I første omgang i Shia-versjon. Og det utrolige er jo at sunni-statene sitter rolig. Det hører du ikke noe om i norske medier, fordi de vil egentlig, innerst inne så ønsker de at Saudi-Arabia og Egypt skal reise seg og si nå er det nok. For det er det de har ventet på hele tiden. Og så kommer det ikke. Og de blir mer og mer frustrert og mer ekstreme. De er blitt ekstreme. Og det er ingen til å bremse dem. Men Saudi-Arabia under Mohammed bin Salman er et annet land enn det var for noen år siden, enn det var i 2001. Og nå er det jo allmenn konsensus at særlig invasjonen av Irak var et stort feilgrep. Og det sier han Hammer at Netanyahu sa til Bush den gangen, ikke gjør det. Ikke begynn å velte diktatorer, for da får dere ikke gjort noe annet. Og det viste seg jo å være helt sant, fordi for det første så var Irak veldig kostbart. For det andre så ble det jo revolusjon i Egypt. Men der var det muslimske brorskap som gjorde revolusjon. Og den ble forkastet av egypterne i en gigantisk demonstrasjon. Og så grep de militære makta. Og så var det tilbake til utgangspunktet. Men NTB, de anser jo fortsatt Morsi for å være den første demokratisk valgte presidenten. Og savner nok brorskapet. Så Amerika har sluppet løs noen krefter, fordi Hosni Mubarak ba jo Obama om hjelp, fikk det ikke. Han fikk høre at han hadde oversittet tiden. Det samme skjedde i 1979, da Shahen ble veltet. Han ba også Jimmy Carter om hjelp. Og Carter er vel den dårligste presidenten etter Biden. Han er også antisemitt. Så
Det ble ikke noe, og totalt inkompetent. Det ble ikke noe, i stedet så fikk du gisselkrisen, at de tok alle de amerikanske diplomatene som gissler, og de satt altså i 444 dager. Han prøvde å redde dem, og i 11. time, men helikopterne kom ut for en sandstorm i ørkenen, og det gikk med folk, og det gikk med helikopter, i det som het Desert One. Og da så amerikanerne at Jimmy Carter, han hadde ikke lykken på sin side, han var en dårlig leder. Og det med lykke har faktisk mye å si. Nå har verden sett at Biden og Kamala, de har heller ikke lykken med seg, for verden er helt destabilisert. Det er bare de venstreorienterte som ikke ser det. Og de sitter på alle taburettene i Norge, så her nordmenn er i intet anende om at verden beveger seg mot stupet. Men, og ja, for å si det sånn, det er jo ikke for sent å utløse 3. verdenskrig enda. Og nå har Sør-Korea begynt å rasle med sablene, for de påstår at Nord-Korea sender soldater til Ukraina. Det ville være helt idiotisk og mot Russlands egne interesser. Men det er jo ikke sikkert Sør-Korea har funnet på det selv, at de skal si det. Så alt, dere har jo hørt om Midas touch, kong Midas, alt han rørte ved ble til gull, og han kunne jo ikke spise til slutt, for alt ble gull. Og sånn er det med Biden og Kamala. Alt de rører ved blir til gråstein. Og sånn er det også litt med Støre. Alt han rører ved blir også til gråstein. Og det har noe å gjøre med at han forstår ikke politikkens vesen. Han forstår ikke konsekvenser, og han klarer ikke kommunisere. Det er helt håpløst. Og de øser ut penger på grønne eksperimenter og til Ukraina. Det blir aldri nok. Nå kom det jo i dag tidlig. Hun Kari Skeie fortalte jo 7 om en svær korrupsjonssak i forvaltningen i Ukraina. For de som var satt til å verve folk, de kunne samtidig skrive frikjennelser, altså unntak. Og det gjorde de over en lav sko, og så tok de seg rundelig betalt. Så det ble jo, de beslagla jo titalls eller mange millioner. Og et helt statsadvokatembete med 60 ansatte var korrupte. Og de tilhørte Zelenskyjs eget parti. Og da skjønner du at da har du begynt å skrive slutten. For når de som skal sørge for verving og rekruttering er de som tar bestikkelser for å unnta folk, da er det slutt. Og grunnen til at de gjør det, er jo fordi at det er ingen som tror lenger på seier. Det er å ofre livet eller bli invalid for absolutt ingenting. Men det skjønner jo ikke Espen Barth Eide, eller han vil ikke skjønne det. For nå drev den der lille spirrvippen nedi Moldova og ivret for at Moldova måtte bli med i EU. Han snakker akkurat som han er kjøpt og betalt av EU. Så der har du dagens regjering, Norges utenriksminister. Han er diplomat og utenriksminister for Brussel, ikke for Norge. Det er helt utrolig. Ja.
Det var det, folkens. Jeg tenker vi sier stopp der. Det er 13629. Jo, og så vil jeg si en ting til. I forbindelse med dette. Det norske høyre og alternativet til det bestående. Fordi dokument er, hva skal jeg si, vi blir bedt om å være med på både dette og hint og delta i stiftelser her og der. Men vi trenger også hjelp. Så nå er det altså 1000 medlemmer av lokallagene. Det er en god del. Og jeg vil oppfordre alle de til å verve ett abonnement hver. For hvis de gjør det, så runder vi 5000 abonnenter. Og det er faktisk, da rykker vi opp. Da rykker vi opp en divisjon. Da begynner vi å snakke om et tall som gir mer luft under vingene. Og det trenger vi rett og slett. Fordi nå bauter vi oss frem, og det er flere oppgaver. Og vi halser litt, vil jeg si. Så jeg vil si at dere bør kjenne deres besøkelsestid, fordi vi er jo ikke her. Vi er jo ikke her bestandig. Det vil jo være synd om ting faller sammen. Og da må det rekruttering til. Det må opplæring til. De andre, de legger jo bare på prisen. Og tjener. Nå i dag var det Gjensidige. Det var DNB. Altså, de bare øker prisen, så overskuddet tilsvarende. Men vi kan jo ikke gjøre det. Men vi er et idealistisk foretak. Så jeg må be dere om, og dette kommer jeg til å mase om, at ett abonnement per lokallagsmedlem. Da ville mye vært gjort. Nå er det sagt. 13629, vi sees på gjensyn.